Ok, da starter vi. Sist gang så vi på den generelle addisjonssetningen, og jeg tror det var på side 66. Og den generelle addisjonssetningen på side 66, den er da for tre begivenheter A, B, C. Og hvis vi ser helt nederst på side 66, så ser vi det at vi har litt god plass der nå. Så her kan vi skrive et par ekstra kommentarer på side 66, nederst der nå. Kommentarer. Og nå er jeg altså særlig nederst side 66 i kompendiet. Den generelle addisjonssetningen. Det er altså den generelle addisjonssetning. Og vi har særlig to kommentarer. Kommentar 1. Har den generelle addisjonssetningen noen forutsetninger for at den skal gjelde? Har den generelle addisjonssetningen noen forutsetninger for at den skal gjelde? Nei. Med andre ord, den gjelder alltid. Så lenge vi snakker om det vi gjør, og har snakket om mengder eller begivenheter, så gjelder den alltid. Gjelder alltid. Uten å se på kompendiet og bare prøve å referere til deres eget hode, husker dere hva er det samme tilfelle for den spesielle addisjonssetningen? Gjelder den alltid, den spesielle? Nei. Hva som må være oppfylt for at den spesielle skal gjelde? Ja, stemmer. Mengden må være disjunkt for at den skal gjelde den spesielle. Hvis vi ser på den setningen som står her, så er det her den addisjonssetningen, den gir sammenhengen mellom eller og. Sannsynlig, altså sammenhengen mellom og-sannsynligheter og eller-sannsynligheter, den er gitt ved addisjonssetningen. Så har vi den ene, pluss de individuelle da, sannsynlighetene, så har vi også den andre. Kommentar 2. Sammenheng mellom P av eller og P av og. Disse to kommentarene der er greit å huske på i forbindelse med den generelle addisjonssetningen. Addisjonssetningen gir altså sammenhengen mellom og-sannsynlighet og eller-sannsynlighet, og den generelle, den gjelder alltid. Så la oss understreke at den generelle er viktig i den sammenheng. Og så vi på et eksempel forrige gang. Vi skal ikke ta det i detalj nå, siden vi gjorde det forrige gang. Men vi så på et eksempel der vi har gjort en kundeundersøkelse med tre produkt, og nå er vi på side 67. Og der hadde vi en del opplysninger som vi har funnet ut av fra undersøkelsen. Og det er dem som står ramsak på side 67. Og så skulle vi finne og-sannsynligheten for alle tre. Det vi skulle finne og-sannsynligheten for at en tilfeldig valgt kunde faktisk bruke alle tre produkter A, B og C. Så vi skal finne og-sannsynligheten, og vi skal finne og-sannsynligheten for tre begivenheter A, B, C, D. A, B, C. Og så vi skal finne en og-sannsynlighet, når vi vet en del eller-sannsynligheter, sånn som vi ser der, da aner vi at det er denne vi kanskje skal bruke.
Og det jeg vil bare si da, som en repetisjon fra forrige gang, før vi går løs på dagens hovedtema, det at siden det her en begivenhet som dreier seg om tre hendelser, så bruker vi den tredimensionale addisjonssetningen, og så starter vi bare med å skrive den opp sånn som den står i formelsamlingen, eller sånn som den står i kompendiet. Og det som nå lurt, det å bare se seg litt om hva som oppgitt, hva det vi vet, og hva det vi blir spurt om, hva det vi skal finne. Det en veldig god taktikk i forhold til hvordan vi skal angripe og løse en oppgave. For hvis vi ser her da, så ser vi det at den blå, det den vi skal finne. Det den blå der. For det også sannsynligheten for at en kunde skal bruke alle tre produkter A, B, C. Så den blå den vi skal finne, det det faktisk de spør om. Her nå. Men alle disse individuelle, de kjenner vi jo. Denne her var oppgitt. Og denne var oppgitt. Så vi mangler, i tillegg til den vi skal finne, så mangler denne her. Og vi mangler denne. Men disse to svarte ukjente der, dem kan vi finne ved å bruke den todimensionale addisjonssetningen. Så her har vi en nøstet oppgave, kan vi si, i den forstand at vi må bruke flere versjoner av addisjonssetningen, enten en tredimensional, som vi startet med her, eller for å finne de ledda som vi ikke kjenner, så bruker vi en todimensional. Så det var et fryktelig viktig poeng i denne oppgaven. Så det var to viktige poeng her nå. Og det kan vi kanskje skrive opp da. Explicit. Hvis du, her har vi litt plass på side 67, kan vi skrive det kanskje her. Da vil jeg skrive det her da. Kommentar på side 67. Kommentarer skal det stå. Side 67. Og så vil jeg ha to kommentarer. 1 og 2. Og det ene finn ut hva vet vi, og hva skal vi finne. Hva vet vi? Hva skal vi finne? Hva vet vi, og hva skal vi finne? Og hvis vi ser på den her, da, hva skal vi finne, så ser vi at den blå oppe der nå, den blå og sannsynligheten, det den vi skal finne, og det veldig greit å få avklart det. Så har vi den blå, så vi i mål. Og så skal vi finne ut, ok, hva vet vi? Jo, vi vet jo at den helt eller sannsynligheten til venstre, den en, og vi vet også de individuelle sannsynlighetene, for den var oppgitt i oppgaven. Den var 0,6, alle tre. Og også den der og-sannsynligheten her. Den og-sannsynligheten her, den var også oppgitt til 0,3. Men disse her, denne, og denne er ukjent. Så da, angående det vi må finne da, bruker, hvordan skal vi formulere det her, bruker nøste addisjonssetninger, altså vi bruker både den tredimensionale og den todimensionale versjonen av addisjonssetninger. To bruker nøstede versjoner, eller nøsta addisjonssetning. Setning, og så skriver vi parentes her. 3D og
deretter 2D. Så her bruker vi veldig mye addisjonssetninger for å løse denne oppgaven her. For vi kjenner ganske mange... Vi kjenner L-sannsynligheten pluss en del og-sannsynligheter, og så skal vi finne en og. Og siden vi liksom mikser både og og eller, da lukter det addisjonssetninger lang vei. Ok, vi går ikke mer inn på detaljene der nå. For det gjorde vi forrige gang, og går over til en veldig viktig setning som jeg tror dere egentlig vet og kjenner til litt fra før, men som vi skal nå skrive ned eksplisitt på side 69. Som 2, 6, 2, komplementsetning. Komplementsetning. Og jeg starter bare med å formulere jo. Vise et Venn-diagram, og det tror jeg stemmer med deres intuisjon når vi ser på Venn-diagrammet. For en begivenhet A og dens komplement, så gjelder. For en begivenhet A og A med en strek på, som er A-nått, så gjelder. At P av A-nått er lik 1 minus P av A. Dette er komplementsetningen, og hvis vi får til å skrive et Venn-diagram her, Venn-diagram, så la oss si at dette blir Venn-diagrammet, og hele utfallsrommet det er omega, og så har vi en hendelse, eller en begivenhet mener jeg, som vi kaller A, i det utfallsrommet, slik at alt det som inni her jo A, og A nått blir jo alt som utenfor. Så alt det andre her det er jo samme som A-nått. Og da kan vi også se det som en kommentar da. Vi ser det at... jeg skal se om vi kanskje kan bevise det på en måte. Men vi kan se det på den måten av A omega. P av omega, hva er det for noe? Det var, jeg tror det var rett, men du bare hørte det ikke. Hele. Det var hele, ja. Og hva er sannsynligheten for hele utfallsrommet? Den er 1. Man er også enig i at hele utfallsrommet det er A pluss A. A nått. Er dere enige i det? Ok. Da tar vi at P av A pluss A nått. Sånn som det her, det vet vi er 1. For dette er jo hele utfallsrommet. Men A og A nått, er de disjunkte? Overlapper de, eller overlapper de ikke? De overlapper ikke. Og hvilken setning gjelder når siden A og A nått ikke overlapper? En spesiell addisjonssetning. Og hva er da en sum av sannsynligheter da? Skriver vi her, A og A nått er disjunkte. Disjunkte, det betyr at spesielle addsetning gjelder.
Og da vet vi at summen av sannsynligheter, som summen av de individuelle, det P av A pluss P av A naught, som like 1. Enig? Jeg gjør ikke et stort nummer ut av hvordan det kommer derifra og dit. Det regner jeg med at dere ser. Da bare flytter vi denne karen her på andre siden. Ok, enig. Spørsmål. Så det var komplementsetninga. Før vi regner noen spesifikke eksempel på det her, så skal vi se på neste avsnitt. Og før vi går og konkretiserer dette, om total sannsynlighet. 2, 6, 3. Total sannsynlighet. Og det øverst på side 70 i kompendiet. Addisjonssetninga og komplementsetninga to viktige og fundamentale setninger. Og i dette avsnittet skal vi se på en tredje viktig setning, nemlig setninga om total sannsynlighet. Og da vil jeg starte med å faktisk tegne opp et Venn-diagram. Og det Venn-diagrammet ser sånn ut. Starter da med en firkant, det vanlig, og så setter vi omega opp i hjørnet, for det liksom hele utfallsrommet. Det hele verdensbildet vårt. Så omega, totale utfallsrommet, det vårt totale verdensbilde. Så tar vi Skal se om jeg greier å bruke samme fargekodene, da, rød og blå. Så har vi en begivenhet A. Og så har vi en begivenhet B. Og generelt sett så kan begivenheten A og B overlappe på denne måten. Så generelt så de ikke disjunkte. La oss se på denne delen her. Av Venn-diagrammet. Altså den delen her som i A, men vi skal ikke ta med overlappsdelen. Så overlappsdelen, den skal ikke være med. Kjøper dere at dette røde området her det samme som A og B naught? Kjøper dere det? Så hvis vi ser på dette her, det A, så da i hvert fall hele det området der, og i utgangspunktet så jo A selvfølgelig også dette her. Men så skal vi åge det med B naught. Så det skal være åg samtidig alt som utenfor det blå. Som det som både utenfor det blå, og inni A, det blir altså dette området her. Det blir en liten halvmåne her. Kjøper dere det? Bra. Da går vi på neste, og så ser vi på det overlappsområdet her. Dette området. Dere enige at dette lille overlappsområdet, det samme som A og B? Dere kjøper det også? Bra. For det her jo overlappsområdet, så det som både i A og B, det den lille fliken der av overlappsområdet.
Ok, bra. Nå, hvis dere enige så langt, da vi nesten ferdige. For da ser vi da at vi kan splitte opp begivenheten. Splitter opp begivenheten A. Og da dere sikkert enige at A, det det samme som det røde området pluss det blå. Enig I det? Så det røde området, det dette her. Og det blå området, det dette der. Det litt mye piler her, kanskje. Og nå har jeg bare splittet opp da. Hvis jeg skal prøve å tegne det, så betyr det at det sånn. Kjøper dere den? Som altså lik A og B nått pluss A og B. Deretter så tar vi sannsynligheten, tar sannsynligheten P på begge sider av det vi kan kalle ligningsstjerne, så kaller vi den stjerne av ligningsstjerne. Ser dere hvordan sett vi kan bruke da? Så da tar vi P av venstre sida, det jo bare P av A. Og P av høyre sida, det P av hele det dyret der. Som A og B nått pluss A og B. Eller det blir pluss der, så blir det eller da. Her nå blir det her. Jeg må faktisk ha gjort en liten feil her. Sånn. Så i stedet for å skrive pluss, så blir det eller, sånn som dette. For altså, det blir området det røde eller det blå. Det det som utgjør oppsplittingen av begivenheten da. Ok, hva kan vi si om disse to her? Det røde området som ser sånn ut, overlapper det med det blå området som ser sånn ut? Nei, da det disjunkt. Og siden dette og dette disjunkt, så gjelder hvilken setning? Den spesielle. Så da altså eller sannsynligheten det samme som summen av de individuelle sannsynlighetene. Så da blir det her P av A da, lik summen av en ene pluss summen av den andre. Dette en veldig viktig setning som vi skal bruke ofte, og den kalles total sannsynlighet. Skal vi se, nå ser dere kanskje akkurat ikke dette her. Så skriver jeg sånn, total sannsynlighet. Så denne setningen her, den sier bare det, at sannsynligheten for en begivenhet A, den kan splittes opp,
Så hvis vi vet, dette her jo en ågsannsynlighet, så hvis vi vet noe ågsannsynligheter, så kan vi finne den individuelle. Eller, sagt på en annen måte, la oss si nå at vi får oppgitt det der, at vi av en eller annen grunn får oppgitt det der og vet den sannsynligheten der, altså vet den ågsannsynligheten der. Og la oss også anta at vi for eksempel vet den individuelle sannsynligheten. Så la oss si at vi kjenner disse to her. Og så blir vi bedt om i oppgaven å finne en ågsannsynlighet av A og B. Skal vise noen eksempel på det, men måten å tenke på er det at se hva er det vi vet, finne ut hva vi vet, og finne ut hva er det de spør etter. Og etter at vi har fått klarhet i hva er det de spør etter, hva er det vi skal finne, og hva er det vi vet, da kan vi begynne å tenke hvilken setning kan det være lurt å bruke for å finne det vi skal finne. Så vi skal straks gå på noen eksempel, men før vi gjør det så skal jeg presentere noe som heter tvillingssetningene, som de siste setningene vi skal presentere på en liten stund før vi går over til det eksempelet, som vi skal bare vise uten bevis, men som vi kommer til å bruke faktisk også i øving 2, som vi legger ut i kveld. Så la oss se på side 71. 2, 6, 4, tvillingssetningene. Helt til slutt ja, så nevner vi to setninger uten bevis. Disse setningene er hensiktsmessige å bruke i en del sammenhenger. Vi skal bli bedre kjent med disse setningene via øvingene. Og setningene er da at hvis vi har sannsynligheten P av A nått og B nått, det er det samme som 1 minus P av A eller B. Det er den ene setningen. Jeg skal forklare den ganske snart. Den andre setningen sier at P av A og B, det er det samme som 1 minus P av A nått eller B nått. Så det første vi kan si da, det er at det her er altså eller, og her er og, og det samme her, det her er og det her er eller. Så tvillingssetningene, i likhet med addisjonssetningene, gir en sammenheng mellom og eller. Hva er forskjellen slik dere ser det? Hvis vi tar tvillingssetningene her, så skal vi prøve å ta opp den generelle addisjonssetningen på skjermen, slik at vi får se dem samtidig. Dette er addisjonssetningen. Og som sagt, den generelle addisjonssetningen gir en sammenheng mellom og eller. Tvillingssetningen gir også en sammenheng mellom og eller i de tilfellene når vi nå bare ser på to begivenheter. Så siden jeg bare snakker om A og B her, så antar vi at det er hele situasjonen. Vi ser ikke på noe mer i dette tilfellet. Hvis dere bruker litt stirremetoden, hva vil dere si er forskjellen på tvillingssetningene og den generelle addisjonssetningen? Eller er det noe likhet da, hvis vi starter der? Hva er likheten? Begge gir sammenhengene mellom. Stemmer, bra.
begge setningene som blir satt I salen her helt rett, gir sammenhengen mellom og eller. Så begge disse gir sammenhengen mellom og eller, og det samme gjør en generell addisjonssetning. Så det likheten. Hva forskjellen da? Ja, en bar over disse her, som betyr at det her gir en og- og eller-sammenheng mellom begivenheter når vi har notta A og B. Altså sammenhengen mellom og- og eller, når det notta I det ene tilfellet og ikke notta I det andre. Slik at hvis vi ser på addisjonssetninger, så det ingen sånne strek over, det ikke noe not over der, det ikke noe A-not eller B-not på addisjonssetninger. Så har vi rene, flate begivenheter som bare A og B og ingenting annet. Og på en måte addisjonssetninger. Har vi noe A-not eller B-not inne I bildet, og skal da I det tilfellet ha en mix mellom A og B og A og B-not, og skal da finne sammenheng mellom og eller. Da kommer tvillingsetningene inn I bildet. Spørsmål? Kommentarer? Så som sagt da, hvis du har den ene veien på den ene siden, så har du den andre på den andre siden. Så det alltid en mix da, I disse tvillingsetningene. Så har du og her, så har du eller der. Så det alltid en mix. La oss ta nå et eksempel, som står på side 72. Går vi alle dit på 72, det et litt vanskelig eksempel. Og her skal jeg vise dere, dette eksempelet har gjort ekstremt vanskelig. Fordi at de skal tvinge oss til å tenke hva det vi, slags størrelser vi må definere oss, og det skal vi gjøre nå sammen. Og det betyr at vi gjekker vanskelighetsgraden en del hakk opp, fordi at her har ikke noen fotnoter. Her spørsmålet formulert som ren tekst. Det står ikke finn P av A, eller finn P av A og B. Her står det bare ren tekstoppgave. Så jeg har ikke vært så snill med dere I dette tilfellet at jeg har tatt norsken eller teksten og oversatt det til matematisk språk. Den snille behjelpeligheten har ikke hjulpet dere med I dette eksempelet. For det at det virker I liv, så må dere stå for det selv. Så la oss gjøre det sammen nå, og se på dette her. Eksempel 4. En del ansatte ved Vestbase I Kristiansund tar bussen til jobb. En av disse, Ole Hansen, tar bussrute 1, men må skifte til rute 2 underveis. Sannsynligheten for at det ingen ledige seter på rute 1 0,6. Den tilsvarende sannsynligheten for rute 2 0,7. Sannsynligheten for at det ledige seter på begge bussene 0,2. Og da spørsmålet. Eksempel 4. Nå på side 72. Oppgave A. Hva sannsynligheten for at Ole Hansen fyller ledige plasser på minst en av bussene? Og så det flere andre spørsmål, men vi starter bare med det første først. Og før vi helt tatt starter å løse denne oppgaven her, så kommer egentlig A, det kommer her egentlig. Her kanskje begynner vi med A. For I motsetning til før, så har vi nesten gått rett på sak, oppgave A lik, og så begynner vi å regne. Men sånn det ikke bestandig I virkelige liv. Og da må vi liksom sette oss ned og se hva det vi vet. Vi må formulere dette her
i en statistik i ett statistikspråk. Och det är ganska vanskeligt faktiskt och det måste vi ha en del träning på för att få det till. Och lösningen då går vi på sida 73. Låt oss starta med att skaffa en översikt över uppgiften, ja. I den sammanhang kan det vara lurt att definiera någon begivenheter. Och i vårt tillfälle kan det vara hänsynsmässigt att definiera begivenheten. Låt oss kalla det L1 för att det är lediga platser på bussrute nummer 1. Lediga platser plasser i bussen på rute 1. Och L2 är alltså lediga platser på rute 2. L1 och L2. Det är väldigt viktigt att bruka lite tid på att finna en god notation. För utifrån uppgavetexten så ser vi att vad som synligheten för att finna lediga sitteplatser, så det är ledig som är det viktiga här. Därför så okej, så ledig är liksom det viktiga här och det vi ska finna och det de spör efter så kallar det då L1 och L2. Stämmer det med dokers intuition syns också det hänsynsmässigt. L för ledig. Och så måste vi se mer då vad som står uppgitt där. Sannsynligheten för att det är ingen lediga platser på rute 1 är 0,6. Okej. Okay. Så information 1 sannsynligheten för att det på rute 1 är ingen lediga platser. Alltså ledig not att det inte är ledig. Det var uppgitt till att vara 0,6. Så på tross av det faktum att vi definierte oss efter det där för att ha fortsatt en hänsynsmässig definition. Så var det något annat vi fick uppgitt? Det vi fick uppgitt var egentligen bara något version av det vi hade definierat. Men det är grejt nog. Information 2. Där står det. Den tillsvarande sannolikheten för rute 2 är 0,7. Alltså sannolikheten för att en Ole Hansen finner ett ledigt sete eller inte finner ett ledigt sete på rute 2 var 0,7. Och så fick vi en tredje och sista information, stämmer det? Sannolikheten för att det är lediga sitteplatser på bägge bussarna är 0,20. Så sannolikheten för att det är ledig på rute 1 och rute 2 är 0,20. Det vi har gjort nu syns jag är faktiskt ganska viktigt. Det vi har gjort nu syns jag är ganska illustrativt i förhållande till vad vi typisk kommer bort i statistik. Och visst dere ser här på övning 1 som de flesta av dere är gått i gång med och kanske så går alltså färdig med. Nej, det var inte ett gott exempel för vi har inte kommit till kapitel 2 där. Men det vi ofta får spørsmål om i övningar som är liksom laga för skole, det är att finn P av A och B. Finn P av A eller B. Eller finn P av A eller finn P av A not. Men det att det är sånt som detta här att det egentligen bara är text. Och att vi måste översätta vanlig norsk, vanlig text till ett statistiskt matematiskt språk. Och att vi måste själv finna på vilka begivenheter är det som är hänsynsmässigt att
definere. For hvem av dere hadde trodd at en begivenhet eller en hendelse kan ha noe med ledige seter å gjøre? Kan ledighet være en hendelse? Svaret på det ja. Skal vi ta oss en pause før vi fortsetter?